Dette har skjedd. Tanit Lill, Camilla. Per Soler er forsvunnet. Kurt Singstad. Om 22 dager er det jeg som er rektor på Elvebakken videregående skole. Hei, Camilla. Hva skjer da? Ikke mye, Tani. Jeg og Trine, bestevenninna mi, har vært på kafé der da. Lite. Jeg har noen rykter. Om hva da? Ikke noe spesielt, bare at du tror Kurt, den nye vikaren vår, er han som har kidnappet P. Soli, eller Don Soli, rektoren vår. Er det sant? Ja, Camilla. Jeg tror Kurt har kidnappet Don Soli, men jeg kan ikke bevise det. Så jeg er skikkelig lei meg. Men Tani, det må jo finnes en måte å bevise. Nei, det finnes ikke noen måte å bevise dette. Ok, men kanskje han ikke er skyldig da? Ja, men jeg er helt sikker på at han er skyldig. Hvordan kan du være så sikker? Fordi jeg har dårlig minne med Kurt. Unnskyld, mannen. Ja. Jeg må så innmari tisse, kunne du passe på barnevognen litt? Ja. Tusen takk, jeg er straks tilbake. Ok? Jeg går og tar meg en kopp kaffe, jeg. Skal jeg ta med en til deg også? Ja takk, gjerne det. Ja. Sukkerbit? Ja takk, med bare én. Jeg har diabetes. Ja. En sukkerbit skal bli. Kurt Singstad, vikarlæreren. Du, jeg har glemt inn sekken min der inne. Kunne du låst opp klasserommet for meg, vær så snill? Nei. Hater negere. Og derfor, Camilla, er Kurt skyldig. Vi er ikke ferdig. Å fy faen, så ræva. Skulle nesten tro at det var en førsteklassing som hadde laget denne episoden. Men, det var ganske morsomt det med den colaen da. Og den kan du vinne. Hvis du klarer å svare på dagens lille nøtt. I hvilken sjanger var dagens episode? Svaret det sender du til jakten på Don Soli at gmail.com. Hvordan kan bli din?